Herra. Og Vestbrem spiller Omar da med nummer 5. Det blir alt for ting dette. Det var av Yehia i dere, og så er det rett i kontra. Og der er danskere. Saudi-Arabia satser kolossalt på alt av idrettet. Her er det Omar som hadde mot Norge. Så rett i kontraen igjen. Men Vestbrem spiller det da. Heldera med 39 i midten, og Omar nummer 5 her. Ja, det er det. Ustand i bakken i stedet da, og gikk gjennom. To redning, 89. Nydelig. Lurer ut Gitzel der og slipper den inn til linja. Så Mikkel Hansen. Ja, ja, ja. Ja, altså, det er ikke det at han ikke kan. Den igjen der også, Sverige. Det er tunge løp som skal gjøres for å komme til semifinale. Emil Nilsen. Salahs avslutning ikke nå. Da har vi en råtass i Bundesliga. Da Gitzel der som da fikk sitt gjennombrudd i nettopp Egypt i 21. Han er spredt ut på venstre kanten der, Emil Jakobsen. Jeg må ha en Mikkel Hansen-utstrupp på Møllengård der. Lett å få masse spilletid hos danskene. Med musikk og lyd hele veien. Det er noe håndballfesten. Mikkel Hansen. Normalt sikkert er Lukas Jørgensen, men Mohamed Ali. Ja, flott avslutning. Playmaker Yehia Eldera. Jørgensen, to linjespillerne. Forsvarangrep. Kutnik. Ja, han prøver å ta den av livet. Det er så knallhardt. Kutnik. Omar har slitt med å lure Nilsen, og så i kontra, der er Gitzel. Ai, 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 ai. Men du, verden, da var det bra parade, og det fører til egyptisk kontring. Lys står og venter, og løfter benet akkurat rett inn. Så, Pytnik igjen. To fantastiske suser. Det er et mesterskap etterpå, så ble jeg, som nevnt, Pytnik den store. Det kommer hele tiden til Egypt, så er det Eldera her som har lykkes. En utvisning der i avkastet til Danmark på Sein. Barcelona plukker titlet der, og i Dinamo Bucuresti. Kommer inn i feltet der El Masri, straffet i Danmark. Spillemål først, og så en straffeskåring. Danskene Mikkel Hansen. Flott spill. Det er faktisk en del av det, men kanskje man har kommet inn på linja der. Masse rom å boltre seg i. Troverdig kryssningsspill-off. Han hadde antageligvis kunnet kommet gjennom et musehull. Ali Seid tilbake, men det er brødrene Eldara her. Så galt Pytnik Ellis, selv om han gjør en angrepsfeil akkurat der. Den klarer brøyt. Kontra. Det er ikke det at Egypt ikke er uten fart, det er bare ikke det som er det fremste våpenet, men det viser jo fram en bra... Kanspillere da fra den franske liga. Oi, se her, ja. Alle venter på at det kommer finte, så kommer det. Ali Sein vekslinger, prøver en backhand da. Emil Nilton holder den utenfor streken, men det er en annen strek. Dommerne pek. Strafferedning også. Strafferedning også. Emil Nilsen. Han viser jo hvorfor han blir med Landin som målvann. Det er helt outstanding. Men nå har Møller og Gren dyttet ut. Og så dyttes ballen inn til Lukas Jørgensen. Ja,
Omar prøver seg igjen. Han har hatt for den danske benken. Spiller seg fri der altså. Gitzel, og så Pittek helt til slutt. Gode sperrer. Har fått en tremålsluke nå. Blir litt kluss der også, og så det heldige som snapper den av. Ja. Urytmisk i bevegelsen, står og nøler litt. Der. Hva? Emil Nilsen er der også. Ja, verdensmesteren som møter Afrikamester. Back Abdelhak har også kommet inn for Omar der. Brødrene. Ja. Den spiller han, men det litt mer tempo i dem som har kommet inn nå. To. To på 15 sekunder. Brutte luke nå. Inn til linje Adel da, som har kommet inn der fra den. Gratis mulighet. Ja. Kommer altså inn her da, Aron Mensing, og mister ballen med en gang. Slipper til Hesham. Der. Aron Mensing, GOG Stilheim. Er altså så trygt i det skuddet, altså. Aron! Prøver å sette opp tempo da, så er det... Danmark er den største gullfavoritten. Akkurat her er det litt kreptak. Får vi se nå da. Fra 20-metersmerket så satt det. For Vestbrøm-spiller. Prøver seg igjen her, nummer tre. En liten miss. Ny kontering. Og så er det Sanal som får sin første. Ser vi begge kantspillerne til Egypt. En Mensing inn Kirkeløkke. Gitzel. Gitzel. Mathias Gitzel. Agent Gitzel. Et forsvar som står på. Ser vi Saugstrup ligger frem i en litt 5-1-variant. Trekker ned igjen nå. Akkurat. Emil Nilsen fulgt opp med tre til, men det en stund siden. Mensing. Hvis du slipper han i der, så tar du nesten liv av nettmaskene. Et godt forarbeid og bevegelse, og han kommer i stor fart og opp på 1-2 steg. Og da venstre var en god kombinasjon dette her mot Nederland på torsdag. Spillemål. Jeg kan vi ikke lenge. Der var Nilsen igjen. Lauge i ankomsten. Nei, gjør det selv. På fire, høyrekanten. Der! Lauge igjen. Litt igjen av første omgang. Ja. Ja. Ja, Lauge. Der 14. Kommer det en redusering. Kommer det en til? Ja, den stopper Emil Nilsen. Ja, det har vi kjempe på i første omgang da, av Emil Nilsen og Niklas Landin. Ja, en brakkfull pinte. Ja, Gitzel. Finte liten passning der og spisse med. Omar hadde 2-5, en av dem på straffe, Vestbrøm-spilleren. Og så har han vært best på linja av Adel. Han bytter nå med Mando. Og flott innspill av Veldera der. Gitt Velgaard der. Bra aksjonen, der er Landin.
knallredning på den fra Gehia Eldin. Både god finte og redning. Og så Kirkeløke, da. Han ligger nede. Dukket to fra Abdelhak. Og hvis han ikke skårer seg. Ja, ut. Det skal det være mot Almar. Gitzel! Ja. Det tre ganger på rad. Finte en liten passning, og så går han selv. Det alle venter. Offensivt da. Almar tilbake. Nok en dropp igjen. Det var første bombe da til Adel. Får ikke finne til deg, Lennart. Sjøal Arena med god håndball og høy musikk. Mensing. Ja, ah, han får det. Utfordrer. Det er nettopp en mer i ankomsten. Ja, da er det fritt fram. Ja, ah, ja, fritt fram. Og dag på jobben da. Det er bare det at Nilsen og Landin har vært mye bedre. Og der kom han til kort. Og hvem var det? Ja, Gitzel Gitt. Ja, det er Sein da. Ja, slipper ballen inn til Adel. Da er tilbake på skåringslista. Rasmus Lauge. Ta straffen selv. Gjør det godt. Satt jo begge to. Det var jo toppskåreren til Egypt, Rene Jevnibek. Ja, han holder på det. Kirkeløkker kan bli en viktig mann. Han vil gjerne ha plass til alle bakspillene sine, Nikolai Jakobsen. Der! En god spiller, men ikke Adel. Hos Egypt. Omar har ikke helt kommet seg tilbake. Altså brøyter Mensing. Godt forsvar på. Nett utnytt i forsvar. Prøver her å jobbe. Oi, oi, oi! Adel tar frem med backhand. Presser situasjon. Den fyker forbi. Både tape på å ta frem med backhand. Der går det raskt. Men den trikken, Lukas Jørgensen. Den skruen traff aldri gulvet. Ali Sein inviteres inn her. Fått et par skåringer nå da, etter han. Den største målskåren til Egypt. Sånn. Og Danmark kryper fremover med forsvaret. Bølgaard og Sørensrup gjør det de kan inne i midtforsvaret der. Ja, men de kommer til kort igjen. Treffer stolpe ut, men blir belønnet med en straffe da, for den innsatsen inne på linja. Ha til en god kamp. Av to, av to. Det er tre av tre fra 7-metersmerket. Kunne et spillemål, men feil. Lauge får ikke frikast, da blir det bort. Nummer 45 her til venstre for seg. Omar til høyre. Ah, flott vending ut til kant. Her ligger Akram Saad nå. Godt overblikk der. Her, Gitzel mister. Godt forsvarsarbeid av Omar. Snapper ballen i stussen der. Ja. Den kommer ikke der heller. Da blir det enda større rom til Adel på linja for Egypt. Så denne lørdagen danskene. Og så har de kvaliteter da! Kanskje de har lært av henne. Ser vi begge dere av brødrene i venstreback og midtback til Egypt. Ja, det er den sjuende til Adel. Men så var det ankomsten. Hvor det ikke har vært så mange mål. Fine vekslinger. Der får Landin hånda på den. Bra storebror. Gitzel lurer seg inn.
Han har så mye fart I beina at han klarer å lage I hvert fall fem av de målene helt på egen hånd. Bona prøvde seg. Adel der på returen, og Landin lurer på hvor ble dere av I forsvar. Stakk litt tidlig. Det ut av det med Adel, storspiller. Lauge. Rasmus Lauge. Medaljer. Mange av dem gull. Sju meter har han, tre av tre. Ikke noe pinter, ikke noe pådrag. Han prøver å ta og overraske Landin på. Og ut og stopper. Kom lillebror Landin. Ryker ut fra høyrebekken sin, Sada. Når han ikke foretrekker ballen, så etterlater han seg jo et kjemperom. Det jo helt håpløst når du bommer deg. Ja, fint scoring. Det har vært bra fra høyrebekken. Anderhak vekslet på den jobben der. Omar. Lauge utfordrer selv. Det var vel ikke den beste avslutningen. Ali har god takk på den. Kontringen her. Den stjæler Gitzer. Han mister den, sa han. Så var det pyttet, da. Det så fint med en ankomster her. Neida, han brøyter seg. Straka Emma presset ut I banen. Brøyten Landin stopp. Fin kamptrening for Danmark også. Det jevnt inn mot slutten. Ja, det god trening. Ali Seinberg. Se på El Masri her, de to som fikk rød kort I denne episke kvartfinalen I VM. Vi skulle fått den nå, ja, helt på tampen. Takk skal du ha, Simon Pytner. Og hyggelig for danskene at han tilbake etter skade. Ja, la de på alle nes og knøser som kan hoppe inn hvis det skulle svikte for de to. Det gjelder jo å ha dem spillere av. Ja. Jeg synes det har vært en god kamp av Egypt og Danmark. Det har vært en fin kamp. Mye gode redninger og mye bra angrepsspill. Gitzer igjen? Ja da, selvfølgelig. Med de 20-åringene, men for et batteri.